I maj hade alliansen en vänlig markering utanför FRP:s landsmöte för att yttra vårt önske om att grassrota skulle stemma för ett förbud mot omskäring av guttebarn. Till trots för att Siv har sagt något annat till rabbinerna, tackar vi partiet för att de stemte för detta förbud. Men Siv, jag har ett par punkter jag gärna vill ta upp med dig. Och i och med att de kära partiet nektet oss adgang då vi önskat att prata med dig, kan jag inte tänka mig något bättre sted att ta detta upp än på scenen på landsmötet. Och därför har jag med mig denna. För att få vare på vanliga folks intresser. Ikke staten, ikke systemer eller modeller. Vi vet vem som har gitt oss tillit. Vi vet vad som är viktigt för landet. Nej. För det är nettopp det dere ikke vet. Då säger man en ting. Är det viktigt för landet att vi är medlem av internationella avtal som fratar oss makt över eget land och egna gränser? Egna gränser som vi ikke kan stänga för EU tillåter det. Vad var det du sa om invandring? Antalet invandrare som kommer till landet kan inte vara flera än vi klarar att integrera. Det är ju för så vitt riktigt. Men hur blev det av nej till invandringsparti FRP? Därför må Fremskrittspartiet styre invandringspolitiken i minst 4 nye år. Minst. Vi skal bekjempe terrorismen. Vi skal ta terroristene, de som rekrutterer, de som planlegger og står bak. Vi skal bekjempe selve ideene. Det er vårt ansvar som politikere. Men kan vi være så snill og holde denne kampen unna norsk jord? For som medlem av EØS og Schengen, så er vi pliktig til å ta inn andre lands innvandrere. De trenger ikke en gang å vise pass før de bosetter seg i Norge. Dette er en sannhet du ikke tør å fortelle dine velgere. Men selvråderett og suverenitet, det prater du gladelig om. I mai 1963 slo Gerhardsen-regjeringen fast Norges suverenitet over den norske sokkelen. Det samme året fikk oljeselskapene muligheten til å gjøre forberedende undersøkelser. Første konsesjonsrunde ble utlyst 2 år etterpå, i 1965. Og i dag så skal vi være takknemlige for at Einar Gerhardsens regjering tok disse valgene, og at hans etterfølgere forstod så godt hva oljen ville bety for landet vårt. Ja, for FRP ville jo selge ut hele oljeeventyret til utenlandske selskaper. Akkurat som du nå vil selge ut vannkraft og norsk jord. Kun for raske penger, og for å sikre seg sete i globalistenes indre krets. I programforslaget som landsmøtet skal behandle i morgen, ligger det an til at vi tar et historisk skritt til å bli et parti som sier nei til EU. Historisk, ja. I 1994 stemte vi nei til EU for annen gang. Men denne gangen var denne damen godt forberedt. Ville vi ikke, så skulle vi. Og hun tok oss inn i EØS. Og millioner av skattefinansierte kroner forsvinner ut av landet gjennom trygdeeksport hvert eneste år. Dere lovte å sette en stopper for all trygdeeksport. La oss høre litt mer hva hun har å si om denne problematikken. Regjeringen vil nå kutte i velferdsordninger som barnetrygd og kontantstøtte som går ut av Norge, slik at det tilpasses det kostnadsnivået i landet barna lever i. Dere skulle fjerne det, i stedet for så reduserer og tilpasser. Det er et svik mot velgerne. Færre byråkrater, det motsatte har skjedd. Stoppe asylinnstrømmingen. Ingen har tatt inn flere enn dere. Dere skulle bygge veier uten bompenger. Og grensekontroll, det skjer kun om EU tillater det. La oss høre på noen flere potensielle usannheter. Fremskrittspartiet tør der andre tier.
Vi lar ikke norsk politikk stoppes I Brussel. Fremskrittspartiet ombudsmenn for enkeltmenneske. Var, Siv. Var. For hvor mange minutter brukte du å tale I fattige sak? De trygde deg. De som under NAVs klør. De som har jobbet hele livet og betalt sin skatt for så å bli avvist. De som ikke orker mer. De som tar sitt eget liv. To sekunder. To sekunder brukte du da du sa «Det finnes også fattige». To sekunder av en tale på 57 minutter. Nei, FRP ikke for slike. Før forrige valg så mistet jeg tellingen på hvor mange advarsler det var mot Fremskrittspartiet I regjering. Men nå det ganske stille. Det stille, sier For ingen redd for dere lenger. For de har klart å få dere til å inngå kompromisser. Dere har såpt dere ut. Du leder et råttent parti. Jeg kjenner mange som føler det slik innad I partiet. Og jeg? Jeg var en av dere.